Jeg heter Annbjørg Lien, og jeg spiller fele og nøkkelharpe. Og nå er jeg så heldig å bli invitert på kalottspill igjen. Jeg var her for mange år siden. Og nå er jeg tilbake, og er det fantastisk flott her oppe. Det er en intim og personlig festival, og det er viktig. Og det er veldig tøft som musiker å komme til sånn festival. Sand og uten måte, som havets dype vann er Herrens nåde, som han mitt gode daglig overgiver, hver morgen livet står, en nåde uten mål han frit meg videre. Ja. Ja, jeg er Sondre Bratland, og jeg driver nå og synger da. Jeg kaller meg av og til løsarbeider, for det er jo at nå er jeg noen pensjonist, altså jeg kan jo gjøre akkurat som jeg vil, men det har vi gjort i en del år, og greide å utvikle en hobby til å bli et yrke. Og er det store privilegium da, at jeg kan få reise rundt med veldig dyktige musikere og gjøre konserter rundt omkring i dette her fantastiske landet. Han er alle synderes trøst forvist, sorgen er min, for synderne mine. Ja. Jeg heter Tore Bruvoll og er en gitarrist og spiller med mange forskjellige folkemusikere i Norge da, og litt utenlandske folk også, og har holdt på med det i 10-12 år snart, kanskje til og med mer hvis jeg prøver å tenke meg godt etter. Og er jo litt sånn fast husgitarist her på Kalottspill da, så stas å komme tilbake med den. Noen tanker om hva slags betydning kalottspill har? Ja, altså dette er at folk som er interessert i folkemusikk møtes på denne måten her. Det gir jo det gir en slags inspirasjon, en smitteeffekt når det kommer hjemme til sine respektive steder. Det er for en stolthet av at dette her er en musikk som er vår. Og det trengs altså. Det er, ja. Kalottspill er jo ufattelig viktig for folk i Nord-Norge som driver med folkemusikk. Første gang jeg var her så ble jeg helt sjokkert, for at man følte seg litt ensom. Man drev og spilte folkemusikk og bodde i Tromsø og visste ikke om så mange andre egentlig. Kom vi hit sommeren 2000 når det var festivalen, og plutselig ser vi bare masse folk da, som holder på med akkurat det samme og kan masse slotter, og unge folk da, så det var liksom et miljø da. Så, nei, det er drittviktig, og det er en sånn årlig ting som jeg gjør alt jeg kan for å få med meg. Fordi at det er så viktig for meg å få være del av det miljøet. Hand og din venn, når det kvelder,
som trøyster er som sol.